krysset fylkesgrensa og kommet oss til Sogn og Fjordane. I dag så skal vi ta for oss Stryn kommune. Vi vet enda ikke hva vi skal gjøre. Vi vet vel at vi må ta oss en tur til sentrum og kikke på Moods of Norway-butikkene og sånn. Og så har vi tenkt at vi skal finne oss en bre, sa vi det. Og så tar vi det resten. Vi forhører oss om hva som skal skje. Hei! Lurer på om dere kan hjelpe oss å fortelle oss hvor det er verdt å gå i Stryn. Vi har 2 timer på oss. Da starter vi her i Stryn. Mm-hmm. Så dere kan i hvert fall ta en tur til Lodalen. Kjører dere først til Loen, så oppover dalen. Okay. Dere kan stoppe på Brenk. Det er en veldig fin plass som har vært på fremsiden av melkesjokoladen, for eksempel. Aha! Videre kan dere ta turen opp til Kjøndalstova. Mm. Nede i sentrum. Hva er noe vi må få med oss her? Her må dere få med dere Moods of Norway-butikkene. Mm. Og så kan dere for eksempel avslutte med en tur på Alexandra Hotel i Loen på spa-anlegget. Ja. Svømme litt ut og sitte i badebassenget. Tusen takk. Takk for at jeg får ta med dette her. Nå har vi kjørt et stykke oppover og kommet til Lodalen. Med Lovatten her, da er det noen som fisker, og her er til og med fiskekonkurranse. Så satt opp av Lodalen Fiskelag, det er 500 kroner for den som får den største fisken. Det er mye ørrett her, så tenkte vi skulle stikke ned og høre med disse folka om de har fått noe ørrett. Kom. Her står da Roy og Raimond og fisker. Får dere noe? Er det ørrett dere fisker etter, eller? Prøv på ørrett nå. Har dere fått noe enda da? Ja. En liten pinne. Hva dere synes om Stryn da? Nydelig. Nydelig? Ja. Me and Irene, we are from Italy, and Laura is from Bulgaria. Our plan today was to cycle up to the glacier in Oh yeah. But actually it was too steep, so we lost part. What have you seen of Norway this far? Well, we have seen Oslo, that was our first stop in our trip. Then we have seen Stavanger on the coast and Bergen. So, is Stryn the most beautiful place you've seen this far? This area is it's very beautiful. Well, it's always hard to make a ranking, but it's Så nå har vi kjørt langs Lovatnet hele veien og kommet til enden. Da ser du da Kjenstadbreen der, Kjendalbreen og Kjendalstova her. Det er da en kafé og en restaurant. Dette er enden av Lodalen. Kanskje vi skal gå inn og sjekke om det er noe test i denne restauranten? Kaffe på Kjendalstova er veldig god. Janove, du er fra Lodalen. Mm. Nå har vi kjørt oppover her, og vi følte at vi har kjørt, og vi har kjørt, og vi har kjørt, og vi har kjørt. På en smal vei. Du kan ikke rotere vekk, for det er bare en vei ut og en vei inn. Ikke sant? Hva er det som gjør Lodalen så populært i Stryn da? Lodalen er jo en av de første plassene som var startet med turisme. Første turen opp gjennom Dalen her, den gikk jo i 1872. Og hvis vi går tilbake til spesielt cruiseskipa og deres trafikk, så la de til på den tiden ut på Faløyde. Så ble de rodd inn til Loen i robåter, 6-færinger større båter. Så var det hestekyss opp til vattnet her, så robåter oppover hele vattnet. Og så hestekyss fra Kjennarsand her og inn til Breen. Det var i 1872. Og så var det perioden da kaféene her var bygd i 1890, da var det første dampbåten kjøpt inn på vattnet her. Det var en båt fra Breim som heter Gordon, tok 35 passasjerer. Men den var for liten, fant de ut. Sånn at de bestilte ned trondhjemske mekaniske, fikk bygd en jernbåt ved enden av vattnet her, og satte den i trafikk med steammotor. Det er jo ikke å legge skjul på at vi har en dramatisk forhistorie. Mm. Du har jo hele fjellsiden der som har rast ut. Ja, ja. Ja. Og i 1905 så var det jo 50 000 kubikk som løsnet opp i fjellsiden. Tok med seg en stor steinur under Ravnefjell og feiet ut i vattnet. Og det var i januar, så det var vinterstid. Mm. Is på vattnet. Og det var klokka 12 kvelden.
så folk de lå i sengene sine når flodbølgen kom inn og knuste huset. Etterpå, etter 1905, så fikk de geologer opp her. For familien, de lurte jo på, de som var gjenlevende og slektinger, lurte på, skal vi bygge opp igjen eller skal vi flytte fra dalen? Men de hadde jo veldig lyst til å fortsette da, for det er jo her de hadde tradisjonene og var vokst opp. Så kom geologene, og de handla jo utifra den begrensa kunnskapen de hadde på den tiden. Men de støtta seg jo litt til den teorien at lynet slår ikke ned to ganger på samme plass. Og turismen tok seg opp igjen. Båten som var på vattnet, den var skylt på land av flodbølga, 400 meter innover land, var knust. Men motoren fikk de bruke. Yes. Så da bestilte de ned trondhjemske mekaniske igjen, bygde en ny båt, flytta motoren over, og så fortsatte turismen. Nå da, hvis vi hopper noen år frem til, er det mange som bor? Her er jo få familier, men her er jo begynt å flytte ned inn familier inn i dalen igjen. Både småbarnsfamilier og andre, så vi har faktisk en 5-6 familier som har flyttet inn og etablert seg. Det er nok en plass i mellom 300 000 og 400 000 gjestedøgn i året i Loen. Yes. Og her bor ca. 750 innbyggere i bygda. Turisme er stort. Er det bare temperatur, eller? Temperaturen i vattnet her er sånn at jeg fraråder alle av det mannlige kjønnet å bade i det. Og det er jo 4 mil til neste plass.